Når mikrofonen din på under et Teams-møte, så kan lyder rundt deg som lyden av papirer som rister, dører som smeller eller hunder som bjeffer være forstyrrende for de andre personene i møtet. Teams har en funktion som kan hjelpe deg med å redusere disse lydene slik at alle kan konsentrere seg bedre om møtet. Og det finnes tre forskjellige nivåer du kan ta i bruk, så la oss ta en kikk på de. De finner vi under flere handlinger, innstillinger og deretter enhetsinnstillinger. Og her har vi noe som heter demping av støy, og da har vi et par ulike alternativer. Den kan være av, sånn som den i mitt tilfelle, for jeg sitter i et lydisolert rom, så jeg trenger ikke denne funksjonen. Men du kan velge lav, høy eller automatisk. Og jeg vil anbefale automatisk, for da kan Teams analysere bakgrunnsstøyen din og velge den innstillingen som passer best for deg.